Riktig svar fra forrige video er at du må subtrahere 4 fra 7. Og det gjør du alltid du trekker fra det siffret du har ganget deg frem til. Så her er det bare å regne ut og se. Etter å ha skrevet opp det svaret, så tar du neste siffer i rekka og flytter det ved siden av svaret ditt. Har du fått tall 32, og spørsmålet er nå, hva skal du gjøre med det?